Dette er en video på hvordan du kan spille keyboard på sangen Help av Beatles. Da trenger du 7 akkorder. Den ene er A-moll. Og så er det F. D. G. H-moll. E-moll. Og til slutt C. Alle disse akkordene finner du på arket som ligger på It's Learning og i klasserommet, musikkrommet. Introen til Help spiller du hver akkord på eneren i hver takt. Jeg skal vise deg, og mens jeg spiller, så sier jeg navnet på akkorden. Ok. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. F, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. D, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. G, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jeg glemte å si akkorden på den første. Det var A-moll, så du tar først. Det er introen. Så på det første trinnet, når du skal spille keyboard på Help, på verset, så spiller du på hvert slag i takten. Da blir det sånn som dette. 1, 2, 3, 4. Det var første trinn på keyboard.